I don't know. Din boks, hvordan gikk den? Ja, cirka 130.000. Neida. Ja, hvis du, ja, sier minus 120, så kommer du ut på et tall som er rimelig. Minus 120.000, altså. Åja, sånn, forstår du. Har du noen sånne turnéplaner og sånn? Er det mye på luften? Nei, mye på luften, veien? Ja. Mye på lufta? Mye på veien og sånn, og ute og kjører? Ja, turnerer? Ja. Nå er det her min siste konsert i kveld, så jeg skal ikke turnere mer, men... Er du glad for det? Ja og nei. Det er fint. Ja. Hvordan har det vært så langt da? Jo, det har vært veldig bra, men veldig slitsomt. Det er sånn heldags jobbprosjekt, så... Jeg har funnet at jeg prioriterer skole den gangen her. Og det ikke damer i som... Nei, nei, det det ikke. Damene pleier masse sånn. Kameradama mi, for eksempel. Ja. Hun står der. Hun maser om sånne ting hele tiden. Sånn, og så planer i fremtiden, da. Jeg kan ikke spørre deg om det egentlig, da. Hvordan er planen i... Ikke dine planer, men det er ikke... Hvordan er planen i fremtiden? Nei, vi har jo ikke lagt noe sånn... langvarig plan. Nei, vi skal ut og turnere i mai, en månedstid i Europa. Så stort lenger, det har vi ikke tenkt. Hvor i Europa da? Hele pakka? Ja, i høst så turnerte vi i Tyskland, Holland, Schweiz, Belgia, Italia, Danmark. Og vi akta å gjenta det samme nå. Ja, hvordan gikk det da? Ja? Jævlig bra. Masse respons og skikkelig fett. Roskilde, hvordan var det i fjor? Jo, det var flott. Det var en fin konsert og flott festival. Skal du gjøre det i år også? Tvilsomt. Ikke sendt inn noe demo eller noe, så jeg tror ikke det blir noe av det. Dere tar det livet med ro? Nei. Jeg tror at vi jobber ganske heftig med det her prosjektet, så det tar en del tid og koster mye krefter. Så vi tar det ikke med ro. Hvem er det som skriver låter i bandet deres egentlig? Stort sett Bent Sæter som sitter og klunker fram låta på kassegitaren sin på rommet. Han gjør det nå som den gangen jeg traff den, kjent den? Ja, det har utviklet seg ganske heftig. Jeg hadde egentlig tenkt å spørre Bent om, ikke sant? Når jeg kjente den, så var den sånn der sølepus som egentlig likte sånn softies-låter og Uriah Heep og bare sånn gammel drit. Og plutselig så hører jeg en, jeg visste ikke at den spilte bandet før nå i sent i høst. Ja. Og så plutselig er det jo er noe helt annet. Hvordan har det utviklet seg egentlig? Nei, narkotika, bruk og ja, rock. Det er det samme gamle vanlige greia. Ja. Yes. Ja. Jeg er ikke litt redd for å bli henge på klisjéer da? Nei, altså vi ønsker jo å leve rock'n'roll, eller nå lever vi grønns, altså, vi lever grønnsen. Er nesten det samme, er det ikke det? Ja, selvfølgelig, det er det. Fitte og dope på musikk? Mm. Basically, we're heavy metal. Ja, buba. Ja, inspirasjon og sånn, i forhold til det, hva er det bortsett fra narkotika og alt det der? Nei, jeg får ikke noe inspirasjon av noen ting som helst, tror jeg. Ah, nei, det er litt sånn dødfødt på en måte. Ja, det er intet. Hva er det du sier til det? Hæ? Inspirasjon og sånt? Inspirasjon? Nei, sikkert litt forskjellig, men ikke noe spesielt akkurat nå. Da er det Bent som skriver tekst nå da? Ja, ja. Ok, da. Hva kan jeg spørre om da? Hva vet du om liksom, hva han tenker når han skriver de låtene, og hva liksom, han legger vekt på og sånn? Vet du noe om det? Jeg har ikke peiling, jeg kan ikke en eneste tekst, så... Du driter i det? Jeg bare spiller for... Penger? Ja. Damene? Ja, stort sett. Synes jeg var en god grunn? Når var dere begynt å liksom, bli kjent og lagt merke til? Når var det folk begynte å komme på konserten deres, for å si sånn? Nei, det har jo gått i jamn stigning siden vi begynte, stort sett, så... Men det er jo en fordel å ha et visst materiale ut, så etter det første plata som kom i 91, så begynte jeg vel å komme en fast skare. Så ballen har rullet siden ned, liksom? Ja, det kan man si. Når er det neste gang dere skal spille Oslo og Meina? Ja, det blir sikkert lengt, det. Det vet jeg ikke. Det blir bare noe Stavanger-jobbing og... Volda og Ålesund, så... Volda, det hørte mye fint om. Ja. Ja, så alle Oslo-folk får dra dit hvis de skal slås igjen. Ok, dette er et spesielt spørsmål for spesielt interesserte. Kommer dere til Drammen, for eksempel? Ja, mulig, kanskje det. Ja, det hadde jo vært trivelig for de som bor der. Ja, det er visst et spillested der som... Hva det heter da? Vi snakket med en fyr fra Radio Motor.
Jeg spurte om det samme om vi kom til Drammen. Hvis vi får noen forespørsler om det, så... han her i dag? Han her nå? Nei, ikke i dag. Ok. Når kjent lagt det? Alle samme trøndere egentlig? Det er Tromisen fra Tromsø. Det er det Nei. Nei, det var ikke det. Han fra Røros. Røros. Nei, Røros. Det ikke bare trøndere, altså. For det tenkte jeg kunne spørre Bent om også, siden jeg kjenner han, så han kom jo fra gård og sånn. Gjør du også det? Nei. Hvordan liksom er jeg fra... Jeg fra byen, altså. Ok. Ja, der jeg også vært. Og det var ikke noe by, egentlig. Det var mindre enn Hokksund. Og det sier litt... Nei. Det var ikke så stort, da. Hva sier du? Det var ikke så stort. På Steinkjær? Nei, når jeg var det i hvert fall, har det utviklet seg, har det grodd? Nei, de har lagt ned leiren nå. Så nå mister jeg... Nå er det enda mindre? Ja, nå er det enda mindre. Nå mister jeg hele byen sitt næringsgrunnlag, så det er en døende by. Konkurs. Ja, så du måtte nesten begynne band da? Hva sier du? Ja, du måtte nesten begynne å spille musikk og sånn da? Ja, det var det eneste vi kunne gjøre. Ok. Når det... Det er en festival. Aha, de kan spøke. Men, når de ute i utlandet så pleier de ofte å bli stoppet og sånn da, kroppsvisitert og sånn? Ja, stort sett av sveitsiske og italienske tolvetjenter som ikke får til å fylle ut tolvpapirene skikkelig, fordi pennene deres ikke virker. De blir så sint at de drar opp gunneren og skyter i taket og... Ja, men kroppsvisitasjon og sånn, får ja, det? Ja, det forekommer svært ofte. Ja, hvor langt går de da? Ja, langt opp i tarmen, gutten min. Det var det jeg trodde. Er det derfor du gjerne vil dra til utlandet igjen? Ja, det gir meg kick, det er derfor vi turnerer. Kjenn fingrene. Ja, jo. Neden? Neden til. Ja, hele neven også, kanskje. Fist. Som det heter på de filmer jeg har. Ok, da sier jeg bare takk for et innmari hyggelig intervju, og så får dere ha det usett vanlig trivelig videre i verden. Jo. Og så videre. Og lykke til. Bare slutt dette her, jeg kan ikke bruke. Anything I can do for you, sir?